fem spillere igjen i årets main event, og årets sjetteplass gikk til deg, Tobias Leknes. Gratulerer så masse! Tusen takk, tusen takk. Det har vært et bra main event. Fortell meg litt om dagen i dag, og hvordan spill du har gjort, og om du er fornøyd, og ja, egentlig hele dagen. Det har jo ikke vært veldig mange potter som har gått min vei. Jeg har hatt et par trebets som jeg har fått gjennom, og et par C-bets kanskje, men ellers så har det vært relativt tøft. Jeg har flettet en del hender, og så har det alltid vært våknet opp noen bak med bedre hender. Så ja, jeg føler jeg relativt fornøyd med spillet mitt. Jeg har en hånd med dameknekte kløver mot Bedell, hvor han har kongen i trefikk hvit i etterkant, som jeg spilte veldig suspekt, hvor jeg racer et turn dit han har. Det var kanskje litt tynt, men ellers er jeg ganske fornøyd med spillet. Jeg synes ikke at jeg kunne gjort alt mye annerledes i dag. Det er jo et vanvittig bra resultat, og ikke bare i dag, men du er egentlig et ganske bra NM i utgangspunktet. Kan du ikke fortelle litt om NM-et ditt i år? Jo, så jeg kom på tredjeplass i Pixel mitt Hold'em-øvelsen, så det var jo det beste, eller det eneste andre pengeresultatet jeg hadde tidligere enn NM-er. Så det var jeg relativt fornøyd med. Ellers så boblet jeg PLO, og det har vært litt sånn nesten i et game av dere, sånn der ekstremt NM, men det, altså når du kommer dypt i main event, så er det overskygger det meste, det er fryktelig vanskelig å komme langt i main event, så det å klare å komme på finalbord er stort. I hvert fall med et så sinnssykt stort felt. Det har vært 750 spillere som har vært med, og du er jo vært med til the bitter end der. Selvfølgelig er det åpenbart kjipt å ryke rett før liksom, altså siste litt, men samtidig så er det et fantastisk bra resultat. Ja, det er vanskelig å slå så mange spillere, og det er mange her som er talentfulle kortspillere, og nei, jeg har fått mye tøff motstand, og jeg følte at det er jeg har gjort mitt for å prøve å navigere meg fram, men det er klart jeg har hatt fryktelig mye gode kort. Jeg har hatt veldig mange favoriserbare situasjoner, men i dag så stoppet det litt opp for min del, og da ble det sjetteplass. Hva er planen din videre? Nå er Late Dragon tatt turboen. Det er litt synd, for jeg har lyst til å prøve å komme til den der og fått noen poeng. Så jeg tror ikke jeg kan bli årets spiller lenger, men skal nyte lørdagen, se om det er noen turnering man kan hoppe inn i, spise noe god mat i kveld kanskje, og feire at NM snart er over, og at det har vært en veldig, veldig fin uke. Hvem tror du vinner main event? Nei, jeg tror de alle har veldig gode sjanser, men la oss sette pengene på bakka.